Fantastisk deilig å starte med 3 poeng på hjemmebane. Mange nye fjes som debuterte i dag. Så det litt grann at det var litt nervøst, både for etablert og for nye. Første kamp, litt sykdom de siste 2 ukene. Jeg tror folk var spente, og desto deiligere da bare ta med oss 3 poeng og ja, rette fokuset litt mot tøffe bortekamper. Det var vel en litt sånn seier etter ditt hjerte, det her, var det ikke det? Jo, clean sheet er egentlig det viktigste for min del, å få guttene fremme og skåre mål, men i dag var det jeg som putta, og det er jo litt deilig dag, skal være helt ærlig. Godt å få den og kjenne på altså, marinlyst stemning av krigen, 3 poeng, det er vel, ja, det kunne vel ikke bedt om egentlig så mye mer, sånn rent utenom kanskje det spillemessige? Ja, altså, fantastisk deilig. 5000 i dag. Nå håper vi at det kommer litt flere neste gang. Ja, altså deilig å kjenne på at vi spiller kamp igjen. Det er 5-6 måneder siden sist. Vi har 3 måneder oppkjøring. Vi har gledet oss til å starte nå, og det var deilig på en måte å ja, kjenne litt på landslands og disco, og få gutta godsunionen i gang, og ja, guttene i gang. Helt etter boki. Og kampen sånn generelt, vår egen prestasjon, hva sitter du igjen med der akkurat nå? Nei, det er solid. Så har vi en del å jobbe med. Både med personlig, spillemessig, litt mye enkle feilpassinger kanskje, og skaper litt lite. Men det ligger jo kompakt, og det er tøft. Det blir en sånn type kamp i dag. Og miljøet er fint, men vi slipper til veldig, veldig lite. Og da er det viktig at vi får den stangen, og det gjorde vi i dag. Og støtten fra Godsunion, jeg synes de var veldig bra i dag. Startet sesongen på en ordentlig god måte. Ja, fantastisk. Så håper vi at de fortsetter, og vi trenger deg. Det vet alle at uten deg og stadion i ryggen, så er ikke vi trenger deg. Det er 12. mannen vår, og når de starter så vidt, så gir oss ekstra energi og et ekstra gir. Gratulerer med seieren, Gustav. Jo, takk for det.